Denne videoen er sponset av Søgne og Greipstad Sparebank. Velkommen til Lydbølgen julekalender. Pandemien herjer, og mange julekonserter er avlyst. I håp om å likevel kunne skape litt julestemning, vil jeg jakte etter 24 talenter som kan synge for oss. En for hver dag, helt fram til julaften. Bobilen er rigget om til et lydstudio. Sammen med den kjente TV-produsenten, Chris Thomas Johansen, legger jeg nå ut på en reise ingen vet hvor ender. Jeg tror kanskje du må gestikulere litt mer. Ja. At du er litt mer på. Litt mer energi, for du er litt sånn lav. Altså, Ja, litt sånn kjedelig å høre på når du snakker sånn. Er du trøyt? Nei, jeg må bare vågne litt. Ja. Jeg har jo ikke liksom vært og hatt den der daglige morgengymmen. Den har jeg ikke tatt i dag. Du må svinge litt. Du må være litt på. Og du må huske at... Ok, let's do this. Ok, hvor går vi hen i dag? Nei, vi skal ned til... Nei, vi skal ikke si nei. Nei? Nei, du må ikke si nei. I Nei, TV-verden sier vi... Jeg har merket det to ting som irriterer meg selv når jeg ser på meg selv, og det er liksom at jeg sier nei. Og så at jeg sier... Jeg er så irriterende. Men du er jo ikke en programleder. Nei, heldigvis hadde jeg vært det, så hadde jeg forventet litt bedre av meg selv. Men hvor er det turen bærer hen? Nei, vi skal ned til ei som heter Benedikte Sofie Ribe. Nå sa du nei en gang til, men... Ja, jeg sa jo nei. det går Men det er jo ikke nei, det er jo ja. Vi skal ned til ei som heter... Fikk et tips av redaktøren i Fritidsnytt på Benedikte Sofie Ribe. Hun er egentlig fra Høllen, men hun bor i Oslo. Så nå er hun nede i Kristiansand for helga. Ja. Så da har jeg fått lov å komme ned og ta frem gitaren og gjøre et lite intervju. Og gammel var det hun var? Det er jeg usikker på. Vi får spørre, men jeg tenker kanskje hun er sånn 20-25. Ja, ok. Ja. Så du vet ingenting om henne? Det er på en måte du aldri snakker med henne? Nei. Nei. Jeg har ikke Spennende. peiling. Har ikke peiling. Ja. Så det er jo egentlig veldig artig, for da... Og jeg stoler på at hun er flink, for det skjønte jeg, for jeg gikk inn og så litt på nettet, så jeg skjønte at hun drev med dette, så. Men resten får vi ta med henne. Får vi spørre henne litt og høre litt hva hun holder på med. Ja, da har vi kommet helt nær til spydspissen i Søgne, og da er vi på Hølleheia hos ei ung kvinne som heter Benedikte Sofie Ribe. Jeg fikk et tips om henne, og jeg kjenner... Ja, der var hun allerede, ja. Kom inn, kom inn! Hallo! Hallo! Så gøy! Hæ? Se på denne vogna. Så hyggelig. Jo, takk for det. Ja, takk for at jeg kunne komme. Du, det var veldig hyggelig at du hadde tid til dette i førjulstria. Ja. Det skulle bare mangle. Ja, det er jo førjulstri, men det er jo ikke alle som har like mye nå for tida av disse musikerne. Nei, dessverre. Så er det jo en litt annerledes førjulstid, og ja. Men det er ganske stille, så vi håper å få gjennomført 2 julekonserter da. Ja. Så det håper jeg at blir noe av. Ja, det var jo det som var litt av dette konseptet, at vi tenkte at hvis ikke folk får nok julemusikk i år, så kan vi kanskje hjelpe litt på veien og liksom gi det litt stemning. Ja, det må vi. Og så fikk jeg jo et tips om det da, fra redaktøren i Fritidsnytt, faktisk. Ok, Ja. Så hyggelig. Så han sa, du må gå ned til Benedikte. Hun er veldig flink. Det var hyggelig. Så det var veldig gøy. Så nå er vi her, og vi må jo bli litt kjent. Jeg vet veldig lite om det, så hvis du kan si bitte grann om hva du gjør for noe til daglig? Ja, jeg jobber jo som freelance sanger, klassisk sanger i hovedsak. Underviser i sang, og jeg jobber på Den Norske Opera og Ballett med barnekoret. Oi. Ja, så det er også veldig stas og veldig, veldig lærerikt. Da får man liksom lov til å øve på huset og stå backstage i produksjoner, og av og til får også være med og synge litt med barnekoret og være sånn støttesanger. Ja, så det er veldig fint. Ja, så det normalt sett så er det jo masse sangoppdrag på
alle mulige arenaer, men Spesielt på den tiden, kanskje. ja, så nå Ja. er det ekstremt lite å gjøre, men det er ikke så rart da. Nei, det har jo blitt sånn i år. Det har det, så derfor så ble jeg så glad når jeg fikk jo en forespørsel fra deg, så det var veldig takknemlig for, fordi det er desember og julemusikk betyr så mye for så ekstremt mange mennesker, så, og det å ikke kunne få fremført den musikken alle har et godt forhold til, det er litt sånn trist egentlig. Ja. Ja, Ja, det er jo det. det er det. Så, nei, det er gøy å høre litt om hva du steller med, og det var jo flotte ting du nevnte. Jeg har, ja, jeg tenkte egentlig litt på det, og tid flyttet du til Oslo? Har du bodd lenge i Oslo, eller? For du er jo fra Søgne, her. Ja, jeg er fra Søgne, og så gikk jeg 2 år på Musikkonservatoriet i Kristiansand, Ja. og så flyttet jeg 1 år til... Nei, vent, jeg flyttet først 2 år til Tyskland etter folkeskole. Åja. Og så dro jeg på Musikkonservatoriet, og så kom jeg inn på Franz Liszt Akademi i Budapest. Og så var jeg der 1 år, og det var Ok. beintøft. Å Gud, det var en helt annen mentalitet, og ja, de virkelig kjører operastemmer superhardt. Så jeg lærte utrolig mye, men da jeg kom tilbake igjen til Kristiansand, så merket jeg at stemmen hadde blitt kjørt litt for hardt, så jeg måtte rett og slett bruke noen måneder på å bare gjøre helt sånn enkle øvelser. Og Ja, for å lande litt igjen. ja, rett og slett, for det er veldig mange ungarere som kommer til diverse akademier i Norge, særlig Norges Musikkhøgskole. Og når de kommer til Oslo, så er det sånn, oi, nå fikk jeg endelig puste for første gang i mitt liv. For de går liksom rundt sånn. Sant? For det er så veldig mesterlære. Åja. Men jeg tror jo at for at kunsten skal få lov til å blomstre, så trenger vi trygghet og kjærlighet i relasjoner med de man jobber med. Da tror jeg at man kan få uendelig mye mer potensial ut av hver eneste utøver. Ja, helt klart. Så det tror jeg litt mer på. Og så må det jo selvfølgelig ikke bli for slappt, for man må jo stå på og jobbe skikkelig hardt, men og skal jo være ydmyk og ja. Ja. Men det er klart, ja, for det er jo klart at du må være varm på det du holder på med. Du må det. Du må stole på deg selv og tørre å ta sjanser og ja. Men Ja. det er jo man blir så veldig godt kjent med seg selv og sin egen kropp når man synger, og det er så fint, fordi man virkelig, altså sang bygger jo på kroppen som instrument. Ja, det er jo veldig fysisk. Veldig fysisk. Så det er masse sånn fysiske ja, bilder og øvelser man må gjøre. Så stemmen er jo resultat av hvordan kroppen din er bygd opp, egentlig. ja, og hvordan kroppen din har det i dag. Er det påvirket mye stress, eller er det ikke det? Så alle sånne ting kan påvirke stemmen din da. Ja. Og så er det med det anatomiske som du nevnte i stad. Ja, ja. Det er jo veldig spennende. Veldig. Altså sånn. Hvordan strupen din er bygd opp, og hvordan kinnbeina dine er, altså kjeven, avstander. Ja. Så alt dette her vil jo... Og det påvirker egentlig den klangen du har, og Veldig. hva slags type instrument du egentlig er bygd med. Virkelig. Det har jo alt å si, egentlig. Ja. Så det er superspennende. Ja, det er jo det. Og nei, jeg har lagt merke til det at veldig mange vokalister, de har ofte veldig, altså store vokalister i verden da. I verdenssammenheng, de har ofte veldig sånn brei kjeve. Har du sett det? Ja, jeg har det. Og svære, altså sånn munnstilling. Ja. Veldig stor. Veldig. Og gode skinnbein. Det er også veldig viktig Ja, når du synger. det er sånn- Du har sånn Ja. puter. Det Ja. hjelper litt. Ja. Det gjør det. Ja, for det er klangen som... Ja, altså i bihulene her, ikke sant? Her klinger jo, det smeller jo noe, altså stemmen. Ja. Og så kommer det ut. Så hvis du liksom er i tvil om du er i rommet ditt, så kan du holde 2 fingre her, og så kjenne at det skal vibrere. Ja. Da klinger det der. Åja. Spennende. Veldig. Ja. Så dette har egentlig ikke så mye med stemmen, eller sånn, med klangen din å gjøre. Veldig mange tenker at strupen, det har så vondt i strupen, men den er liksom bare der. Den er egentlig litt i veien, for vi jobber mer her. Ja, Ikke så vel? klangen skal egentlig opp i hodet. Her, ja. Ligge bak øynene her og tenke det. Og ikke for da setter du deg på strupen, og da vil strupehodet ditt gå opp.
Og da tøyser du igjen med tunga, for tunga henger jo fast, sant? Ja, Så at når vi synger, i hvert fall, ja, når man synger, så skal man ha et lavstilt og avslappet strupehode. Ja. Så det skal heller gå bitte grann ned enn opp. Ja, Men det skal være helt i ro, og så er det her du jobber. akkurat. Det er veldig interessant. Ja, og selvfølgelig her i kroppen, i Ja, buken. ja. I plexus? Nei, hva er det heter? Du tenker Nei, solarplexus? diafragma. Ja, det betyr ja. mellomgulvet, det Ja. her. Så Ja, for det, alltid hvis jeg skal synge da, så Ja. tar jeg en sånn øvelse og gjør jeg sånn, ja, det er bra. så kjenner jeg liksom at jeg har den, Ja, og så tenker jeg liksom ut ifra, ja, for da kjenner jeg at jeg bruker den, ja. Det som skjer, ikke sant, du har jo 2 lunger, og så har du diafragma, eller mellomgulvet. Så når du snakker og puster inn vanlig, uten at du tenker på det, så kjenner du at når du slipper ut magen din, så kan du kjenne at diafragma går ned. ja, Så når vi synger, så skal jo vi på en måte prøve å holde diafragma nede ganske lenge, til vi tar en ny innpust ja, og slipper opp for luft, sant? ja, akkurat, Så, og så skal du være avslappet her. ja. Så må du ikke stramme den. Nei, så den skal være avslappet, Den skal ja. være helt avslappet. Det er her du jobber. Rett og slett i Ja, så under egentlig på en måte. under navlen. Ja. Tenk deg 5-6 centimeter under navlen. Rett Å, i ja. det private. Ja, Der det jobbes. Ja, Og men bak når du på sier, ryggen. ja, men når du sier det, ja, så kjenner han jo det, Ja, egentlig, ja. sant? Så hvis du er ja, hvis du må litt på toalettet da, Ja. og du kjenner at, oi, da har du kontakt med... Da har du kontakt ja. med den riktige støtta, ja. Det er det du har. Ja, vi får prøve hvordan dette går da, hæ? For at vi har jo snakket om vi skal ta en sang i dag. Ja, Det ble jo rett og slett en liten undervisningstime i det dette. gjorde det. Og det var veldig interessant og gøy å høre at, og det er så gøy å høre folk som virkelig kan det de driver med. Ja, Så, takk. Jeg er jo men nærmere. jeg er veldig spent på å høre deg synge den. Du må si hvilken sang vi har kommet frem til her i dag. Vi skal fremføre Glade jul. Det synes jeg er en av de vakreste julemelodiene som finnes. Ja, det er jo det. Og det er jo Glade det som jul. er, det er jo det som er litt herlig, at du har valgt den. Ja. For det at den er liksom Han er så glad da. Den er det. Og den er så skjønn. Og så er han jo, og den Silent Night som er den engelske versjonen er jo fantastisk. Men det er noe med det å smake på det norske. Ja, ja, det er det. det Det, norske det er språket. veldig, veldig for det, altså. Så da Glade jul, hellige jul. Engler daler ned i skjul.
så smukt. Han har himmelriks dør opplukt. Salig er englenes sang. Salig er englenes sang. Salig fred, himmelsk fred, toner julenatt er ned. Engler bringer til store og små bud om ham som i krybben lå. Frid ei hver sjel han har frelst. Frid ei hver sjel han har frelst. Så flott. Takk, i like måte. Tusen takk for at du kunne komme her i dag. Det var veldig hyggelig. Ja, det var utrolig vakkert. Takk. Ja, så nå skal du fortsette å være i Søgne, eller skal du hjem igjen til Oslo, eller hva er planen? Jeg skal nok tilbake til Oslo til uka, ja. Ja. Så Så skal du hjem igjen her kanskje til... jeg kommer ned. Vi skal ha en julekonsert opprinnelig i Søgne hovedkirke 20. desember Ja. klokka 7. Men på grunn av de nye reglene om at ikke det er lov til å ha mer enn 50 stykker i et kirkerom på konsert, så tror jeg vi flytter det til Søgne gamle prestegård. Åja, Ja. kan det være flere da? Ja, for det er faste Ja, steder da. der er det fastseter, så der får du lov til å holde konsert med 120 publikum, sånn at det blir Åja, riktig så bra. avstand da. Så det da blir, er det Søgne gamle prestegård 20. desember. ja, Da så kan vi kom. se deg der. Ja, det Ja. kan dere. Det blir sammen med duoen min Two Ladies, Ja. med Jeanette Goldstein, som er mezzosopran. Og så har vi med oss Halvor Aasen på fiolin, og Erling Nikolaisen på klaver. Åja, så gøy. Ja, så da skal dere blant Det blir- annet få høre Glade jul. Åja, Ja, da kan vi få en liten reprise. det kan dere. Ja. Ja. Så det er bare å komme. Jeg tror det blir vel en av de få julekonsertene på Sørlandet i år. Dessverre. Men, ja. Sa du nå at du tror? Det blir en av de få Ja, en av de få, julekonsertene ja. som holdes. Det gjør det nok, ja. Ja, Det er veldig mye avlyst, ja. ja, det er det. Mm. Så Ja, så da får vi i hvert fall... Da får i hvert fall de 120 CD-ene plass å ja. si, bein å gå på, som de Ja, sier. det gjør de. Nå Ja. har vi allerede solgt ganske mye billetter, så løp og få tak i en billett. ja, ja. Ja. Ja, det er en god plan. Mm. Ja. Du, da gjenstår det Virkelig. bare å ønske deg riktig god jul, Takk, og i like måte. og takk for i dag, og Takk, så går bilen videre til neste mann. Ja, kos dere. Ja, Super. takk for det, og så må Takk. du ha ei fin jul, og kose deg med dine. Det skal jeg, du også. Takk for det. OK, takk for meg. Ok, ha det! Ha det! God jul! Takk for det. OK, på gjensyn. Denne videoen er sponset av Søgne og Greipstad Sparebank. Produsert av Scream Media og Lydbølgen.